I morgen så skal meg og Marius ut og løpe. Vi skal løpe konkurranse for første gang. Vi har altså kjøpt oss en ny bil. Dere klare? Jeg trodde aldri vi skulle gjøre det her, men vi har altså kjøpt oss en ny bil. Ikke min villeste fantasi har tenkt at vi skulle ha den bilen her nå. Vi ikke drømt om den engang, men nå har vi altså gjort det. Og jeg tenkte jeg skulle vise dere bilen nå. Dere klare? Litt spenningsmusikk nå. Skikkelig her nå. Ok, nå skal jeg vise dere bilen. Hva ser du på helt ærlig? Her altså en 1-serie 2008-modell. Skikkelig veist av en bil. Og under her så bor det hele 122 hestekrefter. Og det bensinmotor. 1,6 liter. Altså det et skikkelig råskinn av en bil. Ok! Her har vi felger som spikket opp med sølv rundt, svart inni. Litt sånn skjønnhetsflekker, men det helt nydelig. Vi har altså et strøkent interiør med M-Tech-styling og rattet og girkula. Nydelige seter med litt customize-flekk der og litt der, men ellers helt strøken. Det er også ekstremt god plass i bagasjerommet. Her har jeg allerede fylt opp litt for å vise dere at her får du plass til mye. Og om Helene klarer å takle 122 hestekrefter på bakhjula, det får tiden vise. Jeg vet hva de tenker. Har de solgt Ferrari? Neida. Den står velplassert inne i garasjen og godgjør seg til de gode sommerdagene. Mens det der er vår nye butikk og ikke minst treningsbil. Fordi det går enormt mange småturer. Og det smykket her, det skal kun brukes på de beste dagene. I morgen så skal meg og Marius ut og løpe. Noe jævlig, vi skal løpe konkurranse for første gang. Eller ikke din første gang. Nei, andre. Du løp 10 kilometer tidligere i år? Ja, på 54. 54. Og jeg løper jo sprek 24 i løpet. Januar, slutten av januar, klarte jeg meg så vidt under en time. 59,5 eller noe. Ja. Og hva målet i morgen? Under 50. Under 50. Ja. Det i hvert fall ikke mitt mål. Mitt mål egentlig under timen fortsatt. Jeg klarer ikke å holde følge med det. Men det sier seg selv da. Det er lett liten flise der her. Men det er lørdag, og vi tenker å forberede oss litt for Espen, vår coach. Eller venn, eller kall hva du vil, i hvert fall en enormt treningsdyktig fyr. Han skal løpe 168 kilometer fra Oslo til verdens ende i Tønsberg. Det en konkurranse som går i dag og i morgen, for det varer i 24 timer. Så vi skal inn til Drammen og se på han. Og så ja, kan han like så godt ta en fallskjerm opp på veien, for det jo i Tønsberg. Jeg orker ikke å gå lenger, jeg er for lat. Jeg håper fortsatt i dress. Men hvordan skal vi rekke å kjøpe alt? Det er bare å være på. Ja, vi har jo kjøpt det. Det er også det, OL. Er du klar? Ja, ja. Griseklar. Det jo milevis lagt unna! Du har mye lenger enn det. Ja, det er 1-0! Ja. Skal vi komme oss til Drammen da? Ja, skal vi komme oss til Drammen. Nå se Espen løpe. Se Espen løpe. Skal vi pakke sammen med Bergen, så reiser vi. Gjør det. Hva er han da? Er du varme opp? Nei, ikke noe særlig. Finnes ikke svett. Hei! Det er røde øynene da. Røde øynene, det bare øynene, du kan si resten av kroppen. Nei, det har vært varmt. Hvordan kjenner det? Det greit. Ja. Det helt greit forløpig. Det varmt, svetter mye, salter, og så ja. Spiser bra, drikker bra, og holdt veldig lav fart. Vi har jo løpt, har vi nå, 5 mil. Det er for de sykeste. Jeg holder meg til bilen, ja, altså. Vi har unnagjort 1400 høydemeter nå. Så er det 3000 høydemeter igjen? Ja, det 4200. Så jeg har løpt 48, vært ikke 7 timer. Du hører hvor gærent det er selv. Jeg må ikke kjenne det. Nei. Byløpet, Espen, det cirka kvart på ett, det mål. Du kan bli med på siste milen med oss da, Espen. Dette er vilt imponerende. Snart er det en tatuering til. Det er det, men har jeg holdt deg plass til? Er den bestilt? Ja, den blir... Tann, det er veldig deilig bak her. Det er veldig digg. Hvis det er blitt bra løp, så blir det en tatuering til. Vi er på tur. God tur til Sande! God tur!
Ha det. Det der er gærent. Er det senderen ut på? De gærne har det godt. Nei, vet du hva? Det der er medisin for de gutta der. Vi rakk det altså så vidt det var da. Vi kjørte jo inn her, og da sto Espen på depotet og spiste. Da hadde vi rimelig flaks, ja. Ja, mener du at min tid ikke alltid stemmer? Ja, det mener jeg fortsatt, men det var akkurat nå. Det var akkurat. Ja, ja. Det noen ganger det går akkurat da. Du vet at det løpet vi skal løpe i morgen, det ca. 6,5% av det han løper i dag. Ja, det høres fornuftig ut for vår del. Ja, har vi vært og spist i Drammen, slått ihjel. 4 timer. Ja, jeg lurer på om det 4 timer. Så nå skal vi bort og overraske Espen på, nå har han løpt over fjellene i 4 timer. Kommer ned i sandet, så tenker han tror at vi har reist hjem. Men vi skal motivere han litt til. Vi har ikke reist hjem. Ja. Vrum, vrum. Sven, ja. Vi kommer inn en etter en her nå. Ja, sant. Er det ikke bra? Nei, de er ikke her. Det er ikke så gjerne. Jo, vi er så gjerne. Det er nydelig. Herlig. Hvordan er vei da, gutter? Nei, det er bra. Det er bra. Halvveis, vi har 2 maraton. Og 2 igjen. Er... Se jeg starter da. Se som om jeg har kommet i buksa. Du er sånn salty sweater. Salty sweater. Ja, det er nesten det. Velkomstkommunikken, er du fornøyd med? Jeg er veldig imponerende. Jeg sendte deg en melding. Jeg har på forrige, og så er det faen meg her også. Espen skifte og spise og alt. De har jo løpt 2 maraton, skulle løpe 2 til over fjellene over til Vestfold. Det er jo helt vilt opplegg. Ja, ja. Er du klar eller? Ja, vitsene blir bare tørre og tørre. Ja, vi skal hjem og varme opp det hardt løpet i morgen. Liden av E8-er altså. Venter på at Marius skal hente meg. Finne jeg litt spent. Fått meg treningsklærne og ikke minst pulsbeltet til og med. Pulsklokke, alt er liksom tilrettelagt. Ready, set, go! Er du klar for å ut og løpe? Nå er vi klare. Ny rekord, verdensrekord nå på 10 kilometer. Hører hva han sier. Nå har jeg spist. Sover vi godt. Ingen unnskyldning for å ikke klare da. Jeg er klar, vet du. Vi får se. Hvem hadde du? Vent da må jeg se. Navnet mitt er borte. Jeg har fått et nummer. Innsatt. Du er klar? Jeg er klar. Hva er målet? Målet er 40 da. Men... Blank 40? 50 og 60 for meg. Litt bøst altså. Nummer forberedt. Urge, banan, vann. Ja, hva mer trenger vi? Kan ikke du si at du har sukkersyke i hvert fall da? For jeg har sukkersyke. Det ser jævlig dumt ut med Urge. Varme opp på boys da. Sebastian sier vi må varme opp. Kjenner jeg varm, ja. Det er dårlig tegn å bli anpusten nå. Er du klar? Ja, det er så faen så vidt. 122. 81. Stressa. Rolig. Rolig type. Det er det her. Rolig type. Ready? Kjennes det? Litt jævlig. Da har vi 2. Hvordan? 1 kilometer nå, kanskje? Jeg synes det er sjukt å se hvor fort de andre løper, altså. En kilometer. Og 200 meter igjen. En bakke igjen. Det må jeg spurte. Hva ble tida? 50, tror jeg. Du løpte faen på 50, eller? Nei, jeg tror det. Hva faen? Klokka er 12.50, hvertfall.
Fy faen, hvor bra! Det er den tristeste softisen jeg noen gang har sett. Ja, det må jeg også si. Fortell meg hvor trist den softisen er. Det ser ut som... Det er så like trist som året som ikke går det der an. Vi snakkes! Ha det! Ha det! Fy faen, Klemensen. Over og ut. Det var deilig å dra i land en så god tid, altså. Under 50 hadde jeg faen meg aldri trodd. Jeg er så sliten, men jeg må bort og pusse opp. Det er det siste jeg har lyst til nå. Klokka er nå snart 4. Det er et godt avbrekk fra oppussingsverdenen, det der, opp og løpe et løp. Men det er enormt mye som skal gjøres, så vi har cirka 5 uker til vi må ha flyttet inn, for da tar de andre over det huset her. Så det er bare å henge i. Åh, shit, det henger langt inn å sette i gang igjen her nå, ass. Men planen er i hvert fall å få rydde opp skikkelig her i dag. Det er det eneste jeg rekker, tror jeg, ass. TV-benk og rydde. Det tror jeg rekker i dag. Uke med masse løping her over. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle klare å løpe på 49 blank. Det var sjukt moro, det vil jo si at det har gitt resultater. Men det er jo også at det ikke er så mye resultater i huset. Og nå er det bare 2 uker til vi skal flytte inn. Så nå må jeg virkelig henge i og prioritere det huset her. Men du vet, det skjer så mye gøy ellers også. Så vi får se hva de neste 2 ukene bringer, men vi må få flytte inn. Men husk, lik, del, subscribe, og ikke minst kommenter. Jeg setter pris på alle kommentarer som kommer inn. Vi snakkes!